Hallo folkens, hjertelig velkommen tilbake til min kanal, og velkommen til en helt ny vlogg. Nå er vi ute igjen, dag nummer to, i veldig vakre Kroatia. Og vi skal sole oss i dag. Ut og sole oss, nyte solen, bade, chille, leve livet egentlig. Og det er fantastisk vær i dag, ikke minst. Ikke en eneste sky på himmelen, ikke en eneste sky. Og, nei, det er veldig, veldig godt. Så nå er det bare å få opp seg solkremen, slå seg ned, og nytte dagen. Hei, pappa. Hei. Hva har vi gjort nå? Jeg har akkurat badet. Da har vi badet, har vi vært på stranda i sånn 3 timer. Ja, nå i den duren. Ja, minst. Vi har kostet oss. Drikke litt. Å, herregud, nå kommer han med et eller annet. Nei, sjøpølser. Sjøpølser. Har du hentet to svære sjøpølser, pappa? Kan du ta på den? Ja, jeg kan ta opp den. Ta opp en sjøpølse. Det er levende... Ja, den lever. Æsj, det ser ut som en brun bæsj. Jeg tror det er en bæsj som har blitt levende. Da tror jeg det er drit i det her, Kenneth. Ja, men... Det var fin, da. Men jeg ser for de sjøpølsene. Jeg har veldig lyst på pølsen. Han fyller lyst på pølsen nå. Det blåser litt, folkens. Jeg vet ikke om dere hører oss så godt, men... Vi er i hvert fall her på stranda. Chiller. Yes. Ja, det er digg. Det er superfint å ha det chill. Nå har vi bestilt mat og pizza og sånne ting, men hva er det du har bestilt, pappa? Fisketallerken. Nei, det ligger en fisk der. Hva gjør man nå? Du spiser den, tror jeg. Åh, se her, vet du. Ja, bare dra det. Her åpenbarer seg... Ja, men nå må vi være litt smarte. Vi må få et bein. Ja, jeg synes du kommer her. Ta imot kamera, eller? Ikke så langt ned, da. Vi har veldig fin utsikt. Oi, jeg har merket det før nå. Vi har egentlig sykt fin utsikt herfra. Ser du at jeg er solbrent på leggen? Skal jeg sjekke om man kan zoome ned? Pappa, er det sånn at du har blitt solbrent på leggen, skjønner du? Den ta. Man kan zoome ganske nærme. Der. Nei, man ser kanskje litt rann. Du ser mer brun ut herfra, da. Nei, der så rød ut, ja. Men vi har dæven som steiker fin utsikt. Det er en fin sol også, ja. Men det er veldig fin utsikt herfra. Hallo! Hei! Velkommen hjem! Tusen takk! Så! Hei, det er veldig fint her. Og her inne er det dritfint. Vi kan ta en sånn ordentlig helse. Ah, shit, takk lyset der. Veldig fint, Elina. Vi kan ta en ordentlig house tour en annen gang. Hei. Velkommen hjem. Hei. Hei. Skal skremme dem. Nå befinner vi oss etter en sted. Hvor er vi nå, pappa? Hvor er vi nå?
In the middle of nowhere. Labadusa. Vi er Beach Labadusa, men vi skal på en annen beach. Vest for Labadusa, eller nord, eller annet. Men vi tok en Uber ut hit nå. I don't know. I sånn kvarter, kostet 40 norske kroner. Det er... Ja, jo, men vi må vente på neste gruppe, da. Ja. Det er ulempen. Her kommer en taxi. Nå skal vi finne et sted å spise. Nå er det på en restaurant, det fant frem. Og jeg skal ha mixed meat. Hei, hei, hei. Nå filmer jeg 5 minutter nå. Du. Og der har vi kommet hjem. Woohoo! Hei ho! What's up, guys? Hallo! Vi har kommet oss hjem igjen. Jeg er sliten. Det var en lang dag. Men håper du likte vloggen i dag. Den ikke ble like spennstig og like lang som i går, men kanskje like for det. Nå skal vi få til en dritfett dag i morgen med litt sånn GoPro footage og god stemning. Sant? Ok, vi ses inn i morgen, folkens. Jeg digger dere. Håper jeg liker disse vloggene her, og hvis du gjør det, ta så del med en venn, abonner, lik vloggene, del videre. Så ses vi igjen i morgen klokken 15:00. Eller, nei, så folkens, det må snakke om. Vloggene kommer til å komme litt sånn hurtig til bulter, det spørs veldig, fordi at det tar 6 timer av disse vloggene her, så blir det vanskelig å få til noen ganger, men jeg skal prøve det beste. Uansett, vi ses. High five. Snakker.